Trusli, Frode, laget som spiller, det er nøyaktig det samme laget med unntak av en plass. Altså Thomas Lene Olsen går inn i scenen for Udo, så er det samme laget som startet cupfinalen. Og så har vi en ny keeper, Matto, i scenen for Arnold. Altså det samme laget som startet cupfinalen. Og nå skal vi se cupfinalen, hvor faktisk hvor gode dere er. Og hvor stolte dere er. Og hvor lojale dere er i forhold til å jobbe sammen som et veldig godt fotballag, altså fra første sekund. Hvor viktig det er å være påskudd fra første sekund. Og jeg har sett den mange ganger, dere har helt sikkert sett den enda flere ganger. Det er en fantastisk gjenopplevelse av hvor bra fotball kan være for alle de som er involvert i et lag som vinner fotballkampen, Frode. Hvor deilig det er, og hvilken nytelse det er, og hvor godt det er å vinne sammen. Det er det som gjør fotball til den idretten det er. At du kan vinne sammen med de beste kompisene du har. Og det er stort, og nå skal vi se det. Det tar 4-5 minutter. Og vi setter i gang, Aril, og så ser vi om vi kan skru av lyset der, så ser vi enda bedre. Ja, det kommer merkelig når det kommer ut her nå, hvor aktig dette her er. Dette er en opplevelse for, som dere kommer til å ha og huske resten av livet deres. Ja, det. Det er morsomme bilder å se, altså. Det er det. Så det er fin mot sånn motivasjonsvideo sånn sett. Du får det bra tent av den videoen, altså. Absolutt. Nei, det får du gåse ut av, nesten så du får dårlig øya. Så det er moro. Det var lenge siden jeg har sett på nå, så det fikk også ut av det.